to slager klokka 8:45. Skal på min tredje trening med U21, så det blir artig. Har hatt trening mandag og tirsdag. Mandag og... ja, tirsdag i uka her. Hadde tentamendag engelsk. Gikk greit. Men da snakkes vi i morgen forhåpentligvis. Hallo, ny uke, nye muligheter, fin solnedgang bort på her. Det er fredag, jeg har hatt en og en halv time, eller ble bare en time volleyball nå. Skal på trening i dag, det skal jeg prøve å filme noe av. I morgen så skal Kasper spille inn en ny Among Us-video. Jeg er bare glad for det, neste uke kommer den, en tid der. Ja, så får vi se hva resten av uka, selv om det bare er to dager igjen, har å bringe på. Nå skal vi ferdig trene. Kjører jeg montasje. Remember they said I'm not good enough. I took all the energy, turned it to greatness. Now look at my life, man, it's looking amazing. I'm ready for anything, anyone. I've been so ready for everything I've become. When I was stuck, I had no other option. Believed in myself when the shit wasn't popping. I got it like that. Who you know got it like that? Who you know getting degrees and they rapping like they got diplomas. Reglene er simpel, akkurat som i vanlig bortenis. Du server enten med hodet eller føtteren. Og den som skal ta imot på andre siden har to touch, men du kan bruke en. Så for eksempel du kan dømme på brystet, legge den over, og så spiller vi helt til noen feiler. Ja, første mann til 25 poeng, 3 set. Kanskje mer. Da starter vi. Ok, dere vet reglene, så vi bare setter i gang. Anbefaler på det sterkeste spillet her, for det er ganske gøy. Jeg blir ikke jævlig dårlig, jeg bare skjønner. Ok, jeg måtte ha flytt kamera, så at... vi ble ikke med på noen av scenene. Stillingen er 10-4. Kom back her. Vi vant andre runden også, vil si at han vann. When you try your best but you don't succeed.
Okay. Da er vi ferdig med fotballtennis. Spilt i 2 timer, så jeg hadde ganske gøy. Kasper endte opp med å vinne alle rundene. Eller jeg var på en, tror jeg. Ja, første søndag advent i dag, jeg vet ikke om vi har sagt det. Men det er i hvert fall det. Så nå vet dere det. Så da har vi kommet på 17. uka, søndag. Jeg tenker vi å avslutte uka med å tenne første lys. Telle ned til jul. Vi teller ned med dere. Kanskje noen skal dø. Ja. Så det snakkes litt senere på kvelden. Da er det mørkt, og da vi tenner lys. Yes. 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 Plugg igjen. Tenn lys. Et lys skal brenne. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things.